Pensjonsdebatten jo ofte preget av at mange sier at det veldig vanskelig. Det delvis sant, men samtidig så det ikke alltid så vanskelig som noen skal ha det til. Det mange temaer som vi har forhandlet fram og gjort avtaler om når det gjelder pensjonsordninger. Det et resultat av det fagligpolitiske samarbeidet, det at vi fikk en pensjonsreform. Og mange av de som skal innlede her i dag har vært tungt involvert i det. Men det også en del punkter som gjenstår. Og det handler først og fremst om tjenestepensjonsordningene, spørsmålet om det skal bestemmes i tariffavtalene eller ikke, spørsmålet om ulik pensjonsutbetaling for kvinner og menn, spørsmålet om offentlig tjenestepensjon og samordning med folketrygden. Det i det hele tatt mange spørsmål som gjenstår selv om vi har fått vedtatt pensjonsreformen. Så til å besvare disse viktige spørsmålene, så har vi tre innledere i dag. Det Tor Arne Solbakken, det Trine Lise Sundnes, og det Dag Terje Andersen. Og når de har holdt sine innledninger, så vil Kine gå rundt i salen med mikrofoner, slik at vi kan få spørsmål og drøftinger av det som temaene her i dag. Da gir jeg ordet til LOs nestleder Tor Arne Solbakken først. Vær så god. Takk skal du ha. Jeg har startet med å si at jeg ikke veldig fornøyd med LO-lederen da. Som har holdt på i 14 år nå og sagt at det greit at folk liksom ser litt på olympiaden. Og her ser jeg jo at det Bjørndalen i alle kanaler. Så jeg har trøstet meg med tidligere at jeg kommer til å sette en ny personlig rekord i å snakke for døve ører i dag, men vi får prøve likevel. Pensjon og tjenestepensjon i særdeleshet jo et omtvistet tema. Det diskusjoner i mange akser i forhold til både tariff, samfunnssak og ikke minst likelønnssak. Det diskusjoner om dette utsatt lønn eller det bare en utgift i bedriftene. Et gode for å tiltrekke seg arbeidskraft? Undersøkelser viser at pensjon det viktigste personalgode når folk blir bedt om å ramse opp liksom, hva som de viktigste godene på jobben, rent bortsett fra får jeg lønn å leve av. Så det pensjon som kommer på toppen av lista. Og så det jo grunn til å stille spørsmål om det sånn at en skattestimulert ordning som det tjenestepensjonsordningen om de da skal være håndtert av arbeidsgiver alene. Det sånn at pensjon viktig. Veldig mange opptatt av det. Dessverre det sånn at de fleste blir opptatt av det litt for sent. Når man inviterer til møter om pensjon, så dukker det ofte opp mye grått hår og spaserstokker, og de har egentlig ikke noe der å gjøre, for pensjon dømmes fastsatt for lenge siden. Det egentlig ungdommen som vil komme på de møtene. Det sånn at inntekten vi har i løpet av et liv, der vil etter hvert en tredjedel av den faktisk være av pensjonsinntekter. Det koster bedriftene 25% av lønnskostnadene å finansiere opp en god pensjon, iberegnet av folketrygdens kostnader. Og det sier seg selv at det svært viktig både på arbeidslivets og økonomiens virkemåte hva som skjer innenfor dette systemet. Så det viktig at vi har litt koll på. Så det... Han Egor, vet du, han driver og lager sånne trinnvise som jeg hater. Men kommer frem etter hvert. Den der har de fleste av dere sett mange ganger. Den viser jo forskjellen på offentlig sektor og privat sektor, eller sagt på en annen måte, forskjellen på det gamle og det nye pensjonssystemet. Og dette viser da et pensjonsløp hvis man tar ut pensjonen ved 62 år. Der var det tidligere sånn, sånn i offentlig sektor, at du slutter å jobbe og blir pensjonist når du 62 år, tar ut AFP, går på den til du 67, folketrygd og tjenestepensjon. Mens hvis du ser på den under der, så det jo sånn at ved 62 år så kan du velge å ta ut folketrygden, du kan ta ut AFP, og du kan kanskje til og med ta ut en tjenestepensjon, og så kan du fortsette å jobbe. Så ordet, eller begrepet pensjonist på en måte litt sånn flagrete for tiden, fordi at det ikke noe skarpt skille mellom å være pensjonist og det å være arbeidstaker. Og så det jo også sånn, uten at jeg skal lage noen bilder av det her, at størrelsen på disse pensjonene, de øker jo etter hvert hvis man velger å stå lenger. Da. Det var jo et salgstriks fra Bjarne Håkon Hansen i sin tid.
For når pensjonskommisjonen kom, så hette det seg sånn at du fikk den pensjonen som var i det gamle systemet ved 67 år. Så fikk du mindre hvis du gikk av tidligere. Det synes Bjarne Håkon var en dårlig måte å si det på, så han begynte å si at du kan gå av på 62, og så får du mer hvis du jobber lenger. Men fortsatt er det sånn at skjæringspunktet er 67. Det er 2,7 millioner sysselsatte i Norge, 1,9 millioner i privat sektor, og kongressen har sagt at vi skal jobbe for at alle skal ha muligheten til 2/3 lønn ved avgang på 67 år. Det er flest menn som tar ut pensjon før 67 år, og det er også når vi korrigerer for hvem som har mulighet til å ta det ut. Men det er også den gule nederste der, tjenestepensjon i privat sektor, som jeg skal si mest om nå. Det er det som er det svake punktet i systemet i Norge, bortsett fra Stein Reggård. Når vi sitter hjemme og leker med dette, vet du, så kommer alle sammen opp på en gang. Men det er altså det svake punktet. Og det er dobbelt så stort system i det private som er i fri flyt enn det som er i det offentlige systemet. Det er en kilde til ustabilitet for bedriftenes økonomi, fordi premien svinger sterkt, og det gjelder da de ytelsesordningene, kommer tilbake til det. Og i Norge så er altså tjenestepensjon svakere integrert enn i det øvrige Norden. Det er sånn at i Danmark har man bygd opp pensjonsfond som er større enn oljefondet, eller pensjonsfond utland, uten at de har brukt eneste oljekrone, men de har brukt penger i tariffoppgjøret og bygd opp de tjenestepensjonsordningene. Nå har de en dårligere folkepensjon eller folketrygd, sånn at de har et større gap å fylle enn vi har. Men det er altså brukt mye penger på det, og det er partssammensatte ordninger. Også i Sverige har de det systemet. I Norge er tjenestepensjonene store variasjoner, utgjør fra 2-15% fra en dårlig ordning og opp til en god ytelsesordning. Så det blir færre og færre, som du skal se. Så at mens folketrygden og AFP står forholdsvis støtt, så er det altså tjenestepensjon som er i drift. Og tjenestepensjon, den prosentvis, så utgjør den mer og mer jo høyere lønn du har. Sånn at hvis vi setter dette litt på spissen, og kanskje er litt småslemme, Jens, så er det sånn at tjenestepensjonsordningene, de kompenserer for den sosiale profilen i folketrygden. Og det er veldig, veldig tydelig i tjenestepensjonsordningene i offentlig sektor, som går helt opp til 12G. Men tjenestepensjon vil bli viktigere og viktigere fremover. Det er det elementet i disse tre, folketrygden, AFP og tjenestepensjon, det er det elementet vi i fremtiden kan justere på. Det er det elementet der vi kan legge inn penger. Det er det elementet der, hvis vi vil prioritere det, kan nulle ut effektene av levealdersjusteringen. Derfor er det veldig viktig at vi får kontroll på det elementet i pensjonssystemet. Og det er bedre egnet til det enn AFP-en. Blant annet fordi at AFP-en baserer seg på en rettighet du får den dagen du blir 62 år. Og hvis du er litt uheldig med løpet før det, så har du ikke den rettigheten når du er 62 år. Mens tjenestepensjon er en rettighet du opparbeider deg, og som du beholder. Så det er mange som spør, hvorfor kan du ikke gjøre det i AFP også? Og da er det bare å si ett ord til det. Balanseføring. Da må vi inn i balanseføringsregimen i bedriftene, og da er den AFP-ordningen ferdig. Så det var veldig, veldig bra når vi fikk levert det siste budsjettet fra Jens og Co, at det ikke er grunnlag for balanseføring av AFP i private bedrifter. Så har det vært snakket veldig mye om breie ordninger. Så nå gikk det fort nå. Og det der er en, ta de søylene men det er bare en illustrasjon på at det er bare i Norge at vi har så smal organisering av tjenestepensjon som vi har her. I Finland så har vi en ordning som gjelder alle. Sverige og Danmark kan jo
kan jo være sikkert de har en diskusjon seg imellom om hvem som skal være høyest av de flagga der, men de står noenlunde likt her. Men det er ikke noe tvil om at finnene er på toppen, og vi er i bånn. Vi har de smalaste ordningene når det gjelder privat tjenestepensjon. Så er det da et poeng som er uhyre viktig, og som sikkert Trine Lise sier noe mer om etterpå. Det er at i privat tjenestepensjon så mangler likepensjon. Der vi finner det store likepensjonsgapet. Og det er altså bare i privat tjenestepensjon, vi kunne godt ha to søyler til der som var like høye, som gikk på offentlig tjenestepensjon. Det er bare i privat tjenestepensjon at det ikke er kjønnsnøytrale ordninger. Og for at en ordning skal være kjønnsnøytral, så er det to betingelser. Den ene er at man betaler like mye premie for kvinner og menn, og den andre er at de får like mye pensjon utbetalt etterpå. Og det er bare privat tjenestepensjon som ikke har, og det kan ikke være sånn at vi kan lene oss tilbake og si at det er greit. Det krever 17% høyere kapital bak en kvinne enn en mann i en pensjonsordning med livslang ytelse. Sånn at det gir altså enten en forskjellig pensjon per leveår, regnet ut her til ca. 7.500 kroner. Og når banklovkommisjonen, når det kom fra banklovkommisjonen, at verden fortsatt ville se ut sånn, 15. januar 2013, da var det mange som skrek. Anniken var en av de som skrek. Sa at sånn kan vi ikke ha det. Karin Andersen var en annen. Laila Dovøy. Robert Eriksson kalte seg for hårreisende. Og Jan Tore Sanner sa at det var en gammelmannspreget ordning. I november så gikk en enstemmig innstilling fra finanskomiteen om at det fortsatt skulle være sånn gjennom enstemmig i Stortinget. Og det er bare ett svar på det. Og det er å få opp de breie ordningene som gjør at vi kan få den samme effekten her som vi har i AFP, offentlig tjenestepensjon og folketrygd. Og det har da politikerne på en måte abdisert i forhold til. Og da er det bare én aktør igjen som kan ordne det. Og det er LO. Det er bare LO som kan sørge for at vi får kjønnsnøytralitet også i tjenestepensjonene i privat sektor. For enten får vi altså forskjellig pensjon per leveår, eller så får vi flere år med nullpensjon. Og det er også kjønnsdiskriminerende. Det er mange som prøver seg med det at hvis du har en tjenestepensjonsordning som har utbetaling over 10 eller 15 år, så spiller det ingen rolle, da får alle like mye. Ja, i de årene får du det. Men kvinnene får fortsatt flere år uten pensjon enn mennene får. Så det er fortsatt kjønnsdiskriminerende. Så dette må vi også ha med oss. Og så er det en annen ting til, som også er et likestillingsaspekt her. Og det er uføredekningen. Ytelsesordningene, som det nå snart ikke er noen igjen av, de hadde ofte gode ordninger også i forhold til uføredekning. 40% av de med innskudd har uføreforsikring. Det vil si at de har en forsikring i ansettelsesperioden, men de har ingen fripoliser, altså de har ingen uførepensjon i ordets rette forstand. Det er også et perspektiv i likestillingsdiskusjonen. Så har vi prøvd å illustrere her litt grann hvordan disse ordningene står seg. Og tegnet noen huller i dem da. Og privat tjenestepensjon, det er jo, skal vise et bilde etterpå, det er jo et utall av ordninger, og det er fripoliser ute og går, som mange blir lurt veldig av, fordi fripolisene holder ikke det de lover. Det er ikke kapital nok i de ordningene, de er ikke oppkapitalisert for langt liv og alt dette, så de holder ikke det de lover. Og det er også sånn at selv om du har ytelsesordninger, det er da du får fripoliser, selv om du har ytelsesordninger med lineær innbetaling, så må du ha likevel, så er det meste kommer de siste årene. For den lønnsøkningen du har da, skal ikke bare betale for de 2 årene du har igjen, men du skal betale for de 28 årene du har bak deg også. Så det er alltid en sånn en sving opp, og det er en del av de hullene her. Og så er det sånn at
I forhold til arbeidsmarkedet så er det altså en ny pensjonsordning for hver gang du bytter jobb innenfor privat sektor. AFP, den har, som jeg nevnte i stad, den ulempen at du har ingen rettigheter før du 62 år. Og har fylt opp de kriteriene, sånn at hvis du uheldig, bedriften forsvinner et år før du 62, så har du problemer i forhold til AFP. Det utfordringen med den, som vi leter etter muligheter til å gjøre noe med. Vi har prøvd å kompensere noe på det gjennom sluttvederlagsordningen, og øka sluttvederlaget, skattefrie sluttvederlaget, for 61-åringer opp til 80 000, og så kan bedriften skyte til tilsvarende. Men det er jo ikke AFP. Det er jo ikke AFP. Så vi må fortsatt lete etter bedre ordninger for den gruppen. Når det gjelder offentlig tjenestepensjon, så er det jo egentlig ikke så veldig mye huller i den ordningen. Utfordringen der, eller noe som en del taper på, det er jo hvis du slutter i stat eller kommune, så driver du jo mens du jobber der og opparbeider pensjon i antall 30-deler. Hvis du går ut, så får du i hovedsak 40-deler. Eller et eller annet sted mellom 30 og 40-deler, avhengig av hvor mange år du har igjen, men de fleste havner da på 40-deler. Så den blir svekka i de rettighetene der. Når du får oppsatt rettigheter, så blir de svekka i forhold til de rettighetene du har når du i ordningen. Når det gjelder folketrygden, så er jo den sikra. De som sliter noe der, det er jo de som ønsker å gå av ved 62 år og ikke har tjent opp nok pensjon til å kvalifisere til grunnpensjon når du 67. Og det ble jo en utfordring, Jens, når vi fikk minstepensjon opp til 2G. Så ble plutselig den lista man skulle over veldig mye høyere. Og selv om vi får lov til å bruke AFP-en som springbrett, så er heller ikke det springbrettet godt nok til at alle kommer over der. Og det er sånn at de som har AFP, så er det sånn at 89% kan ta ut 100% uttak ved 62 år, og den prosenten den stiger. Den stiger, men det er tross alt en del mennesker vi snakker om. De som ikke har AFP, derimot, der er det bare 71% som kan ta ut, og den prosentsatsen kommer til å synke fremover. Så at betingelsen, kan nesten si sånn, betingelsen for å kunne ta ut folketrygden ved 62 år er at du har AFP. Og dette er, som vi alle vet, en kvinnesak. I 49-kullet så var det 26 000 som ikke kvalifiserte. 26 000 totalt. Det var 22 000 kvinner. 22 000 av 26. Så det er et viktig likestillingsspørsmål også å få gjort noe med det. Der er et bilde av en tenkt karriere med 8 bedrifter. Alle er ikke innom 8 arbeidsgivere i sin karriere i privat sektor heller, men det bare er en illustrasjon på hvor oppsplittet pensjonssystemene er her. Du er altså aldri inne i det samme systemet. Sånn at når NHO snakker om at vi har en innelåsningseffekt i offentlig sektor, så er det jo riktig det at det er ordningen i offentlig sektor er ikke den samme som i private. Men det er altså en tredjedel av arbeidsmarkedet har altså én ordning. De egentlige innelåsningseffektene er jo i de bittesmå ordningene i privat sektor. Så når Skogen Lund er så opptatt av å kvitte seg med innelåsningseffektene, så burde jo ropt halleluja til vårt krav om breie kollektive ordninger. Da hadde det vært konsistens i det hun sier. Men hun sier ikke det, hun sa ikke riktig kontaktutvalg i dag heller. Så er det en del uforutsigbarhet, selv om du beholder jobben eller er i samme jobb, og det er at arbeidsgiveren kan ensidig endre pensjonsordningene. Det er i veldig, veldig få tilfeller avtalefestet, så arbeidsgiveren kan ensidig endre tjenestepensjonsordningene. Og det gjøres ofte ved at, ved at ordningen lykkes. Det vil si at de som i ordningen og som i bedriften, de beholder ytelsesordningen. De som begynner nye, de kommer på en ny innskuddsordning. Og at du får en sånn deling mellom nye og gamle ansatte.
Og så er det en annen ting som har blitt viktig etter hvert her nå. Pensjon som konkurranseelement mellom arbeidsgiverorganisasjonene. Og NHO Service, de reklamerer nesten som han kirketjener Evensen kom til oss i statskirka. Bare at de sier kom til oss, vi har det billigste, les dårligste tariffavtalene. Så det er en konkurranse mellom arbeidsgiverorganisasjonene nå i forhold til hvem som kan tilby de dårligste ordningene. Og den streiken som Fagforbundet hadde i private helseinstitusjoner i 2012 var jo en meget god demonstrasjon på hvordan dette fungerer. Når vi i tillegg da har det sånn at omtrent halvparten av de ansatte har en lovfestet ordning, altså sykepleierne, så får du altså to ordninger i bedriftene, en jævlig god og en ekstremt dårlig. Så det er enda en stor utfordring i det der. Og nå slåss arbeidsgiverne om de ideelle organisasjonene som har tariffestet pensjon i KLP gjennom Virke. Det såkalte HUK-området, helse, utdanning og kultur. Der har vi sett at både NHO, par landsforeninger til og med, Spekter og KS Bedrift nå er på frierføtter til disse organisasjonene og lover dem gull og grønne skoger, og det betyr null pensjonsforpliktelser. Og jeg skjønner, de har en utfordring. Offentlig tjenestepensjon egner seg svært dårlig for anbudsvirksomhet. De klarer ikke å regne inn de fremtidige forpliktelsene inn i anbudet. Hvis de gjør det, så taper de. Så det er en ond sirkel i det der. Men sammen med Fagforbundet og Virke så ser vi altså etter alternativer. Vi ser etter alternativer innenfor den nye tjenestepensjonsordningen, som kan være tilnærmet like gode for arbeidsgiverne, og gir mye mindre fremtidige forpliktelser for institusjonene. Og da kan vi jo skremme han Furulund i NHO Service med å si at hvis vi lykkes i det, så vil jo det også kunne være en murbrekker innenfor en del av de områdene som han nå reklamerer med at han er så jævla billig. Unnskyld uttrykk. Så det er en viktig jobb å få på plass. Det er helt i orden at arbeidsgiverne konkurrerer om bedriftene som medlemmer. Men de skal altså ikke få anledning til å bruke våre medlemmers lønns- og arbeidsvilkår som konkurransekriteriet. Vi må finne et annet grunnlag å konkurrere på. Derfor så må vi harmonisere tariffavtalene, og vi må få tilnærmet like pensjonsordninger. Det er en stor, men særdeles viktig oppgave for oss. Her har jeg satt en litt om trygghetsnivå. Det er litt det samme som jeg sa i sted i forhold til disse hølene, så den går jeg fort over. For å vise dere hvordan verden etter hvert ser ut. Og her ser vi da de blå søylene som er ytelsespensjoner, og de røde er innskuddspensjoner. Og vi ser at i 2006 så kom offentlig eller obligatorisk tjenestepensjon, og vi ser hvordan de har tatt av, og vi ser hvordan de blå søylene har gått nedover, så nå er det innskudd som gjelder. Det er 300 000 arbeidstakere som er igjen i de blå ytelsesordningene, men halvparten av de er i ordninger som har lukka, altså der de nye ansatte kommer i de røde søylene, innskuddsordninger. Så det blir færre og færre, og det innskuddsmarkedet bare øker og øker. Og denne såkalte hybriden, da, eller nye tjenestepensjon, den kombinerer da en del av de egenskapene som bedriftene legger vekt på, forutsigbar premie og kostnader, muligheter for større trygghet, og har også større forutsigbarhet for arbeidstakerne enn rene innskuddspensjoner. Og så kommer på en måte den store kortslutningen på arbeidsgiversiden. For når det var sånn som det var i 2002 med den høye blå søylen der sånn, så hadde arbeidsgiverne alt risiko. Da visste vi hvor mye vi skulle få i pensjon, og arbeidsgiverne måtte bare betale regningene etter hvert som de tikka inn. Etter hvert som vi nå er over i de røde søylene der, så har arbeidsgiverne null risiko. De vet nøyaktig hvor mye de skal betale inn i årevis fremover. Det er en fastsatt prosentsats. All risikoen er på arbeidstakeren og pensjonisten. Så der avkastningen av disse pengene er avgjørende for hva slags pensjon vi får. Likevel, selv om risikoen har flytt seg 100% fra den ene siden til den andre, likevel så vil ikke arbeidsgiverne være med på at da skal vi faktisk være med å styre hvordan man forvalter disse pengene og hvordan de pengene blir brukt. Så de skal altså beholde all kontroll og styring, og vi skal overta all risiko.
Og det er veldig, veldig vanskelig å se en logisk begrunnelse for hvorfor de vil at det skal være sånn, bortsett fra at de tror, de sier det i hvert fall, at de mener at det er arbeidsgivers penger. Men det er jo ikke. Det er jo våre penger. Det er utsatt lønn. I prinsippet så er det akkurat som feriepenger, bare at det er litt lengre tidshorisont på det. Det er pensjonen vår som vi har tjent opp, og som vi tjener opp når vi er på jobben. Så derfor så holder ikke det. Så er det et annet element som vi har markedsført en del, og det er dette kostnadselementet. Hvor mye billigere det er å forvalte breie ordninger framfor de smale ordningene. Folketrygden er jo ekstremt billig i den sammenheng. AFP er nesten like billig, mens vi ser at de private tjenestepensjonene varierer ganske mye, fra 0,7 til 1,5%. Og her er finansbransjen ute og forsvarer seg, og det ville vært overraskende hvis ikke de var det, men de er jo ute nå hele tiden og prøver å skyte disse regnestykkene til Gjelsviken i filler, men de klarer jo ikke det. De klarer jo ikke det. Og når vi ser på den private tjenestepensjonen der, så er det ganske stort spenn fra 0,7 til 1,5. 0,7 er den ordningen som NHO har organisert, altså en felles innkjøpsordning, der de har laget et sånt innkjøpsfellesskap for å presse disse administrasjonskostnadene ned, og har klart det gjennom en sånn avtale. Og vi ser det, men likevel vil det ikke være med på at det blir enda billigere hvis vi gjør det i store felles ordninger, men en felles innkjøpsavtale har altså klart å gjøre en del av dette. Men vi må bare regne med at etter hvert som det nå kommer mer diskusjoner om dette, så kommer trøkket fra finansbransjen til å øke, fordi vi liker at noen skal blande seg bort i dette her, for dette har de holdt på å styre og stelle med og tjent store penger på hele tiden. Sånn at de breie avtalefeste ordningene, de vil altså ivareta dette med ulikheter mellom kvinner og menn. De vil kunne fjerne unødvendige og uoversiktlige ordninger. De bremser økende forskjeller, og de oppstykkede opptjeningen av tap ved bytte av jobb. Og så er det store forskjeller i uføredekningene, som jeg har sagt. En sånn ny tjenestepensjon, som kanskje litt misvisende nå omtales som hybrid, den ble omtalt som hybrid i Banklovkommisjonen, men det er egentlig en innskuddsbasert ordning med små justeringer og tilpasninger. Det er en innskuddsbasert ordning, men den har altså såkalt dødelighetsarv. Det betyr at de pengene som er betalt inn for folk som dør enten før de får pensjon eller tidlig i pensjonistløpet, de pengene går inn i ordningen på samme måten som i AFP og på samme måten som i folketrygden. Det gir ca. 9% høyere pensjon for samme innskuddet. 9% høyere pensjon for samme innskuddet. Så er det en annen ting som også er i den nye tjenestepensjonen. Den skal gi pensjon fra første krone. I dagens innskuddsordning så er den første gen teller ikke med som pensjonsgrunnlag. Og arbeidsgiverne fikk skreke seg til borte i Stortinget at det skulle bli videreført som en mulighet også i innskuddspensjonen fortsatt, selv om opplegget fra banklov var at det skulle være likt at alle skulle ned på fra første krone. Så der er det en forskjell nå mellom de mulighetene som ligger der, og det er klart at 2% er ikke 2% når du tar vekk 85 000 som ikke er med i regnestykket. Og særlig for de som da har forholdsvis moderate inntekter, og det er ofte de som har de dårligste ordningene, så er det en stor forskjell. Og så er det breie ordninger, som er dette med kjønnsnøytralitet og lavere kostnader, som er det absolutt store på det. Så er det sånn at vi leser jo mye rart om hva LO mener om pensjon. Og når du hører noen opp i NHO uttaler seg, så høres det omtrent ut som at vi skal kreve pensjonen i offentlig sektor, innført i privat sektor. Det har jo aldri vært meningen. Jeg holdt på å si tvert imot, så må man jo snart ta tak i og få også den pensjonen i offentlig sektor til å ta vare på de utfordringene som kommer, som man ikke klarte i 2009.
Sånn at vi vil ha en institusjonell endring der vi skal ha et rammeverk som legger til rette for at vi har trygghet og forutsigbarhet, arbeidstakerinnflytelse over egne penger, lavere kostnader, likhet mellom kvinner og menn og bedre flyt i arbeidsmarkedet. Vi mener at vi her legger fram måter å gjøre dette på, og at den loven som ble vedtatt i Stortinget rett før jul gir oss det verktøy vi trenger for å kunne lage pensjonsordninger i Norge, som faktisk både arbeidsgiversida og arbeidstakersida burde se på som gode og framtidsrettede pensjonsordninger, og som vi burde kunne jobbe mye mer sammen for enn nødvendigvis å slåss om. Takk skal dere ha. Tusen takk til Tor Arne. Da neste Trine Lise Sundnes. Vær så god. Takk skal du ha. HK representerer store kvinnerike næringer i privat service- og tjenesteytende sektor. Og våre folk, det var de som var så å si uten tjenestepensjonsordninger før obligatorisk tjenestepensjonsordning ble en forpliktelse for arbeidsgiverne i 2006. De aller fleste arbeidsgiverne den gang gikk inn på en innskuddsbasert ordning for sine ansatte. Vi var den gang fornøyd med at gulvet for innbetalingen for ordningene startet på et minstekrav for arbeidsgivere på 2% av den enkeltes årslønn. Og vi hadde den gang et håp om at hvis vi først ble omfattet av en tjenestepensjonsordning, så ville ordningene utvikle seg etter hvert. Vel, nå har vi altså kommet til 2014. Ordningen har virket i 8 år. Men fremdeles ligger våre på innskuddsordninger som ligger på 2%. Arbeidsgiver har handa på rattet alene, og han har altså tilsynelatende ingen planer med å komme seg til fjells. Han vil ønske å kruse i lavlandet, mens vi trenger litt høydetrening for å ha noe å leve av når vi skal ta ut pensjon. For å si det sånn. Vi har også et annet problem, som er av strukturell karakter. På den måten at levealder, når det kommer til tjenestepensjon i privat sektor, tar utgangspunkt i kjønn. Når det kommer til tjenestepensjon, så skal altså to mennesker som jobber skulder ved skulder gjennom et langt yrkesliv med lik inntekt, forskjellsbehandles den dagen de tar ut pensjon. På grunn av kjønn. Fordi kvinner gjennomsnittlig lever lenger. Og det blir i disse dager hevda, spesielt fra regjeringshold, at vi allerede har full likestilling. Kvotering trengs ikke, statlige insentiver trengs ikke. Alt er, hevdes det, egentlig et resultat av individuelle valg. Det er kvoteringene og insentivene i seg selv som er diskriminering. Om jeg har forstått enkelte blå-blå krefter rett. Desto mer undelig er det kanskje at av alle mulige så ser det ut som det er økonomene som er de som bestrider regjeringens politikk. De beviser gjennom hvordan en organiserer innretningen på pensjonssystemene i privat sektor at her er det kvinnene som taper. Og de gjør det systematisk. Ja, vi har altså et system hvor kvinner, som i dagens likestilte samfunn tjener 88,3% av menn i 2012-tall, i tillegg får dårligere uttelling for samme pensjonsinnbetaling, ja, nettopp fordi de er kvinner. Dere, om ikke det er dobbelt diskriminering, så vet ikke jeg. Og så må jeg bare gjøre oppmerksom på, det er ingen som bestemmer hvilket kjønn man skal bli født med. Å bli mann eller å bli kvinne er i alle fall fra naturens side ikke et individuelt valg. Det er altså ingen rettferdig grunn til at kvinner skal komme dårligere ut enn menn når det gjelder pensjon. Så la oss slå ned noen stolper. Først om penger og hvem som eier pengene.
Pensjon er og blir utsatt lønn. Det er altså penger ansatte har jobbet for. Deres verdier som de har vært med på å skape er omsatt i penger og satt inn på en konto som skal utbetales senere i livet. Når man har jobbet for disse pengene, så må man også ha kontroll over dem. De ansatte har altså et naturlig krav på å ha en hand på rattet. Det, dere, det er ikke for mye for langt, mener vi. Som likhet og ulikhet mellom kjønnene. Ja, det er forskjell på kvinner og menn, som om det var noen bombe. Men i alle fall fra naturens side velger altså ingen om de skal bli kvinne eller mann. Det er altså ikke et fritt valg å bli kvinne eller mann. Men dere, det er et valg om et moderne samfunn skal behandle kvinner og menn likeverdig. Og det synes vi i HK et moderne samfunn skal. Med dette som prinsipper i bakhodet, så bør man bygge et pensjonssystem. Og utifra dette er det noen naturlige slutninger som bør trekkes. Det ene, det er at den tida da en var uheldig fordi man ble født kvinne, den er forbi. Ingen kvinne bør våkne opp som 70-åring og finne ut at man var uheldig siden man var kvinne og dermed får mindre pensjon fordi man statistisk sett lever lenger. Eller motsatt, at kvinner husker tilbake på et yrkesliv der hun mimrer om et jobbintervju, der hun ble forbigått fordi arbeidsgiver valgte mannen, fordi han var en billigere pensjonsutgift, fordi han statistisk sett lever kortere. Altså, dette er prinsipper som bør være ubrytelige. Som i de nevnte eksemplene skal vi ikke ha det. Det må være utgangspunktet for hvordan vi tenker. Og så litt om virkningene når det gjelder pensjonssystem. Kvinner kommer allerede dårlig ut innenfor dagens pensjonssystem. De er oftere deltidsansatte, de er oftere lavtlønte, og dermed fratas de også muligheten til nok opptjening og muligheten til fleksibel avgang fra arbeidslivet. I tillegg så er det altså allerede huller som ikke er tettet. Vi kan for eksempel nevne at mange arbeidsgivere betaler pensjonspremie etter kontraktsfestet tid, ikke faktisk arbeidet tid. Det siste, det gjør at mange ansatte har opplevd å få en bitter overraskelse etter mange års pliktoppfyllende arbeid. Fikk jeg ikke gå av med pensjon likevel? Var ikke all premie betalt inn? Nei, det var det ikke. Statistikk ser ut til å være et springende punkt i utformingen av pensjonssystemet. Og da er det greit å huske at statistikk kan ha mange rare utslag. Når det kommer til levealder, så er kanskje det mest kjente av dem det som det går gjetord om, at hvis du beveger deg fra Groruddalen over til Holmenkollåsen, så lever du 10 år eldre. 10 år lengre. Røykere lever kortere enn ikke-røykere. Lærere og prester, de lever veldig lenge. I trøst- og bæreyrkene så lever de kort. Det samme gjør menn i manuelle yrker. Et godt kosthold, det skal sikre deg et langt liv, men mange med usunt kosthår lever likevel veldig lenge. Mange av de nevnte punktene over bosted, kosthold, arv, yrker, har altså kanskje langt større innflytelse på levealder enn hvilket kjønn du tilfeldigvis ble født som. Men dere, ingen av dem gjør utslag på pensjonen din. Og det mener vi de heller ikke skal gjøre. Men sånn må det da også være når det kommer til kjønn. Som nevnt, så har altså dagens tjenestepensjonssystem allerede svakheter. Sett fra min side så er det sånn at det allerede roper etter å bli gjenstand for modernisering. Og for å oppsummere, i tillegg til de allerede nevnte svakheter, så er tjenestepensjonsordningene i det store og det hele under bedriftens styringsrett. Arbeidstakerne har ingen medbestemmelse, til tross for at pensjon de facto må ses på som utsatt lønn. I tillegg
så ser vi at i økende grad så er det store sprik mellom bedrifter og mellom områder når det gjelder ytelsene. Så ser vi også at pensjonsordningene er hva arbeidstakerne betaler med for å vinne atter en anbudskonkurranse. Dere, sånn kan vi altså ikke ha det. Så langt har motivene for å revidere pensjonssystemet vært et pensjonssystem som skal motivere til å jobbe. Et pensjonssystem der den som gjør de rette valgene faktisk kan komme godt ut. Et pensjonssystem der det hele tiden skal lønne seg å stå litt lenger, alltid litt lenger. Men nå er kanskje tida også inne for å gå litt i oss selv. For hvis pensjonssystemet skal motivere til å jobbe, da må det være rettferdig, og det må tåle transparens hos ansatte og samfunnet. Og det må oppleves som et rimelig forhold mellom hva du bidrar med i samfunnet, og hva du står igjen med. I dag så kan det se ut som om hvilket anbud du ble offer for har langt mer å si for pensjonen din enn de personlige valgene du foretok deg opp gjennom livet ditt. Det var vel neppe hensikten. Etter hvert så ser det ut som den statistiske analysen livet ditt er sluset inn i også kan ha langt mer å si for pensjonen din enn de personlige valgene du foretok deg. Spesielt hvis du er kvinne. Og det var vel heller neppe hensikten. Og ingen av disse forholdene bidrar til at folk jobber lenger. For nettopp i dette myldret av stadig skiftende næringsliv, så bør tjenestepensjonen være en sikker, et stabilt holdepunkt alle ansatte kan lene seg mot. Det er denne oversiktligheten som skal motivere folk til å jobbe. Og det er altså det som krever breie kollektive ordninger og løsninger, basert på at vi er likeverdige mennesker, ikke et kjønn. Så da sier jeg ja til likepensjon. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Trine-Lise. Da er siste i denne omgang. Det er Dag Terje Andersen som har hatt ansvar for dette som arbeidsminister, og som nå gjenopptar arbeidet som fraksjonsleder for Arbeiderpartiet i Arbeid- og sosialkomiteen. Vær så god, Dag Terje. Takk. Jeg må bare ha tak i presentasjonen, og det er vel... Virker den her? Ja. Da skal jeg tisse til. Ja, takk for det, og takk for invitasjon til å si noe om den politiske siden av behandlingen av pensjonssystemet. Skal vi se om vi får den opp her? Der, Arne. Takk for det. Fremtidens pensjonssystem, den politiske siden av den, skal jeg si litt om. Og når det gjelder beskrivelsen av de forskjellige ordningene vi har, så kan jeg røpe det at fakta ser Arbeiderpartiet og LO ganske likt på. Og Tor Arne og Trine Lise har nå hatt en veldig god gjennomgang av pensjonssystemet og noen av utfordringene som vi har. Jeg startet med dette bildet fordi at pensjonsområdet er jo kanskje et av de områdene der det mest typiske er tradisjonen i Norge for at vi har et godt samarbeid mellom fagbevegelse og politikk og arbeidsgiverside. Og når jeg skulle si tradisjon, så måtte jeg gå litt tilbake i tid og finne et bilde som ikke var helt nytt. Men som er ganske typisk med det at hvem av partene, jo det er NHO og LO som står i front i sammen med statsministeren, og da var det en arbeidsminister, men mange andre organisasjoner i bakgrunnen som er vært en del av det samme politiske arbeidet som utviklingen av våre pensjonssystemer har vært på. Jeg vil si, den måten vi har organisert pensjonssystemet vårt på, er kanskje et av de mest typiske eksempler på sammenhengene i den norske modellen,
Og unnskyld til mine svenske venner, men vi sier nå stadig oftere den norske modellen, for det Reinfeldt har sørget for at dere har beveget dere litt bort ifra det nordiske. Jeg håper vi igjen kan begynne å si det nordiske etter hvert. Men altså det vi ser at når vi velger oss velferdsløsninger som pensjon kan sies å være, så har det stor innflytelse på det, økonomien i samfunnet. Det har blant annet stor innflytelse på å bidra til god økonomi ved at full sysselsetting gir oss mer penger i kassa. Og så har vi altså den innvirkningen som det har på arbeidslivet med sysselsetting, med trygge ansettelsesvilkår, og den muligheten det igjen gir oss for å utvikle velferdssamfunnet enda videre for det at mange er i arbeid. Pensjonssystemet er et veldig godt eksempel på at de tre bærebjelkene i den norske modellen faktisk henger i sammen og påvirker hverandre. Så har vi hørt om pensjonssystemet i god fremstilling her, men allikevel en liten påminning i forhold til den største delen av vår pensjon som handler om folketrygden. Og der har vi altså grunnpensjon fra folketrygden, og så har vi tilleggspensjon, enten sånn at den kommer opp i en garantipensjon, eller de aller fleste da med utgangspunkt i inntekt. Og det nye med det nye pensjonssystemet er jo faktisk det at det nå tjener opp pensjonssystemet fra første krone, for å unngå den fella at det mange som tidligere kanskje var i en tredjedel stilling i hele livet kommet uten tilleggspensjon, ikke sant? Det er det nye gode med folketrygden. Men jeg stopper opp litt grann der, for det at det som gjør at Norges søyle er lav når det gjelder tjenestepensjonsordninger i forhold til Sverige og Danmark, og særlig i forhold til Finland, det er jo nettopp fordi at vi har en stor del av pensjonen vår i det offentlige. Ikke sant? Så det er jo et veldig godt system i bånd som tilsvarer at de fleste kommer i overkant av 50%, ofte rundt 54%, når vi snakker om at folketrygden er opptjent. Og da har vi mye av pensjonen vår allerede på plass, og det er veldig viktig. Så har vi AFP-en, som det helt riktig blir beskrivet, er en påslagspensjon for de som er i et tariffområde den dagen det følger 62 år, og innenfor privat sektor. Men det er altså nå en påslagsordning, og så kommer tjenestepensjonsordningene på toppen av det. Og i tillegg, det som er inntrykk av at den nye regjeringen kommer til å snakke mye om, privat personsparing, personlig personsparing på toppen av det her igjen. Men det er altså viktig å være klar over at noe av det typiske med Norge er at vi har så mye av pensjon i offentlig regi. En kort gjennomgang viser at vårt system med trygg med ytelser har utviklet seg over veldig mange år. Helt ifra vi i 1895 fikk ulykkesforsikring for arbeidere, som det første skrittet på veien mot et bedre samfunn. Det har kommet gradvis, og et stort løft var selvfølgelig innføringen av folketrygden i 67. Og hvis du går og kikker i protokollene på Stortinget, så ser det ut som at det var noe alle partier var enige om. For det er det alle stemte for i 67. Men historien bak folketrygden er at det er noen som har drivet inn fram. Det har vært faglig, politisk, det har vært arbeiderbevegelsen som har stått i front for å utvikle folketrygdsystemet, og så har etter hvert beslutningene til slutt blitt enstemmig. Men for å si det sånn, det er et bevis på at når Gro var og markerte Høyres 100-årsdag i Norge, så ga dem i gave en bremsekloss. Og folketrygden er et eksempel på at det var en helt riktig gave. Så har vi hatt gradvis utvikling også etter det. Og jeg vil tillate meg å stoppe opp litt ved AFP-en i 88. Typisk, altså sånn ordentlig diamant i den faglig-politiske krona, vil jeg si. Altså. Jeg var da i 88, så var jeg akkurat blitt ordfører i Hime. Men bare en par år før så jobbet jeg sammen med en kar som for meg er AFP. Han heter Georg Skau. Han var 65 år, vi jobbet sammen i skauen, og høgg i sammen en vinter med veldig mye snø, og vi baset og kvistet med motorsag. Og så oppdaget jeg at Georg hadde stoppet to ganger i hver beit, altså mellom hvert måltid. Stoppet han motorsaga, så lente han seg over tømmestokken, og så spydde han, og så begynte han å hogge igjen. Han var da 65 år gammel. Han hadde vært i skauen siden han var 14. Men for han så var det en æresak å ikke bli uføretrygd da. Så fikk vi AFP-en, som den gangen var en førtidspensjonsordning. Da var jeg kry av parti, og det vi hadde fått det. I sammen med fagbevegelsen, vi hadde virkelig løst et hverdagsproblem for noen slitere her i samfunnet. Et flott utgangspunkt for det arbeid som vi har gjort etterpå, det er når folketrygden gir mulighet til den samme førtidspensjonering fra den samme alderen.
Så har vi hatt gradvis utvikling siden det. Stort arbeid med pensjonssystemet I folketrygden, som jo var en del av et faglig politisk arbeid, der arbeiderbevegelsen I sammen var en stor drivkraft I utviklingen. Det førte frem til pensjonsforliket I 2005 og 2007, og at pensjonsreformen tredde I kraft fra 1.1.11. Så den som har blitt omtalt som hybrid, den ordningen som vi nå har finnet på, eller som vi nå vedtok I fjor høst, som altså skal være en løsning på det problemet som Tor Arne viste I sitt søylediagram, ikke sant? At mens de tjenestepensjonsordningene her har gått ned, de ytelsesbaserte, så har de innskuddsbaserte gått opp. Og den nye pensjonsordningen altså å prøve å finne en løsning for å komme gi alternativ til en svekket ordning, som jo innskuddsordningen I forhold til de ytelsesbaserte. Det altså I spennet mellom innskuddspensjon og ytelsespensjon, så ble det da laget en ny tjenestepensjon, hybrid som man blir kalt, som har en del likhetstrekk med begge ordninger, men som styrker, kan vi si, muligheten for en gode pensjonsordninger, sånn som det her har blitt beskrivet, og da går jeg ikke inn I flere detaljer for å beskrive det, enn det Tor Arne helt riktig har gjort. Men det også et svar på den utviklingen som har vært I den siste tida. Og jeg vil jo si at den nye hybriden gir altså to muligheter. Det ene å være det en utfordring I forhold til når du har gode ytelsesordninger, men da det bedre å gå inn på hybrider enn rett over på innskuddsordninger. Og for de som ligger på minstesatsene på innskuddsordningene, så vil det jo faktisk være en mulighet til bedre pensjonsordninger I fremtiden. Så den har potensialet I seg, vil jeg si, til å utvikle seg positivt. Så det en del ting som gjenstår I pensjonssystemet vårt. Det gjelder alderspensjon for uføre. Der det jo nå stilt spørsmål med at vi har halvert betydningen av levealdersjusteringen for de som ikke har mulighet til å stå lenger I jobb for å kompensere for levealdersjustering. Det har den nye regjeringen stilt spørsmål ved, noe vi synes urettferdig. Vi har nå til behandling uførepensjonsordning I offentlige ordninger, altså tilbudet for de som blir uføre mens de står I en offentlig tjenestepensjonsordning. Den til behandling nå. Tilpassing av regelverket for korttidsytelser I folketrygden. Det viktig når vi sier at folk gjerne må stå I jobb utover 62 år, og at de ordningene som gjelder som korttidsytelser tilgjengelige for at det skal være mulig å stå I jobb så lenge som mulig. Så det spørsmål om økonomien for blant annet kommunene. Så det diskusjon om aldersgrenser I arbeidsmiljøloven, og der vet vi at vi I parti og LO har litt forskjellige vedtak på våre høyeste organer på det punktet. Så har vi særaldersgrenser, som jo har vært og igjen kommer til å være en debatt fremover. Og evaluering av pensjonsreformen, som vi sier 17, men det står nå I meldingen fra Stortinget at det 18 konklusjonene på de erfaringene kommer. Så har vi diskusjon om alderspensjon I offentlig tjenestepensjon, og ikke minst AFP I offentlig sektor, som jo nå en førtidspensjonsordning. Det var den diskusjonen I 2009 som Tor Arne viste til, og som da ikke førte fram. Så har vi private tjenestepensjonsordninger, og det kanskje det største tema I tida fremover nå. Og jeg tror at pensjon, altså jeg leser jo aviser, blant annet, og pensjon kan komme til å bli I hvert fall et tema, muligens et hett tema I årets lønnsoppgjør. Og der vi inne på hele systemet med våre pensjonsordninger, ikke sant? Delvis, altså AFP for eksempel, det partene som forhandler, men så lager vi et lovverk politisk, ikke sant? Og I tillegg det da medfinansiering, ikke sant? Typisk eksempel på det. Og nå det jo sånn at det mye på plass I første omgang når det gjelder lovgrunnlaget for å ha gode tjenestepensjoner I Norge. Det gjenstår blant annet det som Trine Lise var inne på. Altså det mye å forbedre fremover, men vi nå på et stadie der det igjen en situasjon der det grunnlag for å forhandle om hva som skal bli tilbudet rent økonomisk, hvem ordninger vi skal ha fremover. Så det altså sånn at de må snakke sammen. Og se hvem som forteller hvordan det skal være. Ikke tilfeldig valgt bilde, vil jeg si.
Det gjelder også at Arve må prate med Stein Lier Hansen, og det mange som må diskutere hvordan skal vi få på plass gode tjenestepensjonsordninger fremover. Og det utfordrende med det jo det at vi diskuterer det midt oppi det Trine Lise beskrev så fint, at i tillegg til at vi har en del igjen på en del pensjonsområder på privat sektor, så det samtidig sånn at de eksisterende ordningene vi har for pensjon blir undergravet ved at noen da har som konkurransefortrinn å tilby dem som skal overta tjeneste enda dårligere pensjonsvilkår for sine ansatte, ikke sant? Så vi har egentlig en sånn tofrontkrig, delvis å forsvare brukbare ordninger, delvis å utvikle det som fremdeles ikke er godt nok. Og da det sånn at partene har selvfølgelig en viktig rolle i det, og i Stortinget så vi opptatt at forholdet mellom partene, det legger ikke vi oss borti. Det vi lager lovgrunnlag, vi lager regelverket for det som skal gjøres. Dere har forhandlingsansvaret, og derfor sier ikke vi noe om det i det hele tatt. Men jeg må tillate meg å si at når det gjelder det å prøve å få så mye som mulig ut av pensjonskapitalen, så er det litt rart at ikke arbeidsgivere og arbeidstakere oppfatter at de sitter på samme side av bordet, og på andre side av bordet sitter finansnæringen. Det synes jeg litt pussig. Jeg må tillate meg å si det. Altså, prøve å forvalte pengene så rasjonelt og med så god avkastning som mulig, for på den måten at både den som betaler for pensjon og den som skal etter hvert motta pensjon får best mulig resultat av den kapitalen som blir satt til side. Det kan jeg bare få lov til å si at det forundrer meg noe. Uansett så det sånn at pensjon er vi ikke ferdig med. Vi har mye på plass. Men vi har fremdeles mye å videreutvikle. Noe av det skal diskuteres mellom arbeidsgiver og arbeidstaker. Noe av det skal løses lovveien i fremtiden. Det som helt klart at skal vi få gode pensjonsordninger fremover, så må vi gjøre akkurat som de to her ved begynnelsen av dagens møte. Vi må stå sammen, for det vi som kan sørge for å utvikle pensjonssystemet videre, trygge de gode sidene ved det, og utvikle de sidene som fremdeles ikke på plass. Da vi avhengig av det samarbeidet. Takk. Tusen takk, Dag Terje. På bildet det partilederen og LO-lederen som står sammen, men da det tre stykker som skal stå sammen her oppe. Alle tre som har holdt innledning, og så det Kine og jeg som skal lede seansen videre. Jeg skal stille noen spørsmål i starten, og så skal Kine ta den andre delen hvor hun skal gå rundt med mikrofon i salen, så folk kan få anledning til å stille spørsmål. Så skal vi være ferdige. Dette blir jo en litt lang seanse, men jeg håper dere fatter mot, og det har vært engasjerende innledninger her. Jeg har noen spørsmål i starten. For det Trine Lise snakket om, dette med anbudsutsetting, at du ikke fikk ta med deg pensjonen, og at dette kunne bli et konkurransefortrinn for en del, og dumpe pensjon. Men spørsmålet mitt, Kine, er det mulig å få en ordning, det går til Tor Arne, med at du beholder pensjonen når en virksomhet anbudsutsettes, når det så ulikt pensjonssystem i offentlig og privat sektor? Det slik at vi må få et mer ensartet pensjonssystem i offentlig og privat sektor for å få en ordning som gjør at du kan ta med deg pensjonen ved en eventuelt anbudsutsetting, sånn at ikke man tjener så mye på det? Noen som har noen kommentarer til det? Tor Arne. Ja, det jo, hvis du skal løse utfordringene på den måten at du skal ta med deg pensjonen i den forstand at du skal beholde den pensjonsordningen du har, overgang fra den ene sektoren til den andre, ja, da må pensjonsordningene bli betraktelig mer like enn de i dag. En annen ting jo at du kan ha systemer for opparbeidede rettigheter som overførbare inn i andre tariffområder, inn i andre pensjonsordninger. Og et konkret eksempel som det fortsatt jobbes med i forhold til det jo å få på plass det som jeg kaller for koblingsboksen, da, mellom dagens ytelsesordninger og innskuddsordningene etter den nye hybriden. Der har jo Finansdepartementet foreløpig meldt pass og ikke laget den overgangen som vi avhengig av. Og den type overganger må vi ha hvis vi skal få et helt flytende arbeidsmarked, sånn som man har uttrykt ambisjoner om. Trine Lise. Ja, i tillegg så det jo viktig å huske at det her det er jo en problemstilling skifte offentlig-privat, men det jo også en problemstilling privat-privat. Så det liksom, vi må ha med det inn også, og som noe av grunnlaget for hvorfor man bør ha på plass brede ordninger i privat sektor.
Hvor viktig er det å få et ensartet pensjonssystem mellom offentlig og privat sektor, Dag Terje? Nei, hvis jeg kan få lov til å først gripe fatt det mellom privat og privat først, ja, for det, at, det er en ting som vi ofte ikke er klar over som politikere, og det at vi har en del muligheter i den arbeidsgiverrollen som vi har, som går an å bruke. Og for eksempel så har vi på Stortinget, den tiden jeg var i presidentskapet, så har vi sørget for det at vi har ikke godtar anbud fra bedrifter som ikke er registrert som lærlingebedrift og den type ting. Det er mye du kan bruke arbeidsgiverrollen til, og det her et sånt tema. For jeg tror ikke vi skal likestille offentlige og private pensjoner, i hvert fall med å redusere de offentlige pensjonene. Men i de tilfeller der det konkurranseutsetting, som forhåpentligvis det ikke vi som står for, ja, så kan det likevel et krav for oss være at det ikke pensjon skal være det konkurransevridende elementet imellom for eksempel to som har private for så vidt pensjonsavtaler, men at den da, hvis den regner ren pris, ofte kommer ut med at det dem som har dårligst pensjon som har den laveste prisen. Eller sagt på en annen måte at noe annet enn pris må være med, være med i vurderingen av anbud, det har vi en mulighet å gjøre som kommunepolitikere rundt omkring i landet, og den muligheten synes jeg vi skal bruke. Da har jeg et spørsmål til LO, og dette handler om det med de breie ordningene, og det løser mange av utfordringene knyttet til at man får ulik pensjon, tjenesteutbetaling, avhengig av kjønn. Men hvor breie ordninger snakker dere om? Snakker dere om at det skal være innenfor et tariffområde? Skal det være innenfor alle, innenfor en virksomhet? Eller hva ligger det i når dere sier breie ordninger? Nei, det jeg kan ikke gi noe eksakt svar på hvor grensa går enn i forhold til det, men hvis vi hadde fått en ordning, felles ordning for industrioverenskomsten for eksempel, så hadde jo det definitivt vært en brei nok ordning. Mens å ha en ordning for samtakoverenskomsten, som jeg tror det 11 mennesker som går på, det vil ikke være definert som en brei ordning. Så at man må bygge ut dette, og hvis vi får til noe med NO, så må jo diskutere hvordan dette skal bygges opp, hvordan vi skal sette dette sammen. Kanskje hovedarbeidsgiverforeningene, altså en ordning i NO, en i Virke, og en for de spekter som ikke har offentlige ordninger, er et alternativ. Men akkurat hvor den der grensa går som du klarer å nulle ut, så du får et solidaransvar som gjør at du får likt på kvinner og menn, det har jeg ikke noe definitivt svar på. Har dere fått noen signaler fra regjeringen om at dette er en god måte å jevne ut de kjønnsskjevhetene som er i dagens system? Vi har ikke fått noen signaler fra regjeringen om at de er interessert i å utjevne forskjellene i det hele tatt. Har dere hatt noen samtaler med det som kan hjelpe på vei, eller har det ikke vært noen signaler overhovedet? Geir holdt et innlegg om dette i kontaktutvalget i dag, men det ble ikke respondert noe vesentlig på det. Men de er fullt klar over hvor vi er. Det var et klart budskap som LO-lederen hadde mens dere satt her og diskuterte faglig politisk. Har du noen generelle overordnede kommentarer til det forslaget, Dag Terje? Nei, ikke alltid at det målet selvfølgelig må være å få det så nøytralt som mulig. Men jeg ser jo at den tekniske utfordringen med det, som er at så lenge du har smale ordninger, og det forsikringsvurderinger som ligger til grunn, det jo der forklaringen på problemet ligger, ikke sant? Og da antageligvis løsningen å gå den veien som det her blir sagt. For øvrig så synes jeg det litt artig å leve i et land der det sånn at det var det største opposisjonspartiet lurer på hva som foregår i regjeringen, så kan de høre med LO, så får vi svar på hva de tenker og sier. Det synes jeg sier noe om hvem posisjon det faglige politiske samarbeid har og bør ha i Norge. Trine Lise snakket jo om at pensjon er utsatt lønn, og selv om ikke særaldersgrenser er det et veldig eksplisitt tema i denne diskusjonen, så kunne jeg tenke meg å spørre deg, Trine Lise, har regjeringen tatt noen initiativ om for LO til å diskutere særaldersgrenser og se det i sammenheng med et lønnsoppgjør? Og vil det i tilfelle være måten å gjøre det på dersom man skal gjøre noe med særaldersgrensene? Da spør du i tilfelle feil person, fordi jeg har ingen jeg representerer som er omfattet av særaldersgrenser. Så det tror jeg det spørsmålet må nesten kaste videre til Tor Arne. Nei, altså, vi har ikke fått noen konkrete tanker om at det skal være noen diskusjon om særaldersgrenser nå. Men Robert Eriksson har jo vært helt klar på at det er en av de tingene som ligger på
på blokka hans, men vi har ingen signaler som tilsier at han ønsker å løfte det inn i dette tariffoppgjøret. Da har de gjort for lite forberedelsesarbeid, for det, det tror jeg enhver regjering ser og enig i, at den dagen man skal ta i det, så må man gjøre et stykke arbeid på forhånd, og det gjør jo ikke de siste 14 dagene før tariffoppgjøret begynner. Hva tenker du om det, Dag Terje, som Tor Arne sier nå om at det må gjøres et grundigere forarbeid hvis man skal ta dette inn i et lønnsoppgjør og se på særaldersgrensene? Tom, det her jo et typisk eksempel. Typisk eksempel på at her lange prosesser og gode samtaler viktige for hele, i den graden hele tiden skal klare å løfte den type problemstillinger. Og så ser jo vi og samfunnet rundt oss det at for eksempel, ja, jeg har en svoger som til neste år kan gå av fra forsvaret fordi han 57 år, og som jeg ser at har noe arbeidskapasitet igjen, kanskje ikke først og fremst i striden, men med å bruke noe av kompetansen sin videre i forsvaret. Vi kan jo ikke avvise å ta den type diskusjoner, for eksempel med de utfordringer vi har innenfor politi og så videre. Samtidig så må vi etablere forståelsen at det liksom ikke... Det liksom ikke når du over 60 år at det lurt å gå inn som røykdykker i en alvorlig brand et eller annet sted, altså vi bare tar dem siden av det samme perspektivet. Jeg synes vi skal være åpne for å diskutere den type ting, men det klart at det her lange prosesser som må til før en kan gjøre noe eventuelt med sånne ting, og det vil jo overraske meg mye hvis ikke fagbevegelsen mener at hvis den type særaldersgrenser skal diskuteres, så skal det være en eller annen kompensasjon for det, og gode gode pensjonsordninger generelt kunne jo være et godt tips i så sammenheng. Da har Kine noen på... Kjønnsneutralitet. Jeg synes bakgrunnen litt dårlig nå. Ja, det synes jeg også. Da kan folk som ønsker å stille spørsmål til panelet tegne seg eller ikke rekke vann i været, så vil Kine komme med mikrofon. Det noen som har spørsmål? Men jeg kan jeg få lov til å si at det står bright ideas made brilliant. Jeg må jo si det bedre enn... Den gangen vi hadde en statsråd på gruppemøtet til Arbeiderpartiet, hun sto foran en tilsvarende kanon, og det sto noe input i panna på, det tok seg mye dårligere ut. Kan dere knytte noen kommentarer til dette med bedriftsinterne aldersgrenser? Tor Arne. Ja, det er jo ofte de 67-årsgrensene, og de er stort sett skrudd sammen sånn at de henger sammen med et godt pensjonssystem i de bedriftene som har det. Og jeg helt sikker på at når man får på plass de manglende tingene i forhold til å håndtere ytelsespensjoner over i de nye pensjonsordningene, så vil veldig mange bedrifter gjøre det, og i den sammenhengen også justere på de bedriftsinterne særaldersgrensene. Men vi har en høyesterettsdom som sier at dette her henger ihop, altså pensjonssystemet og bedriftsinterne aldersgrenser henger ihop i den der gjensidige dommen. Men jeg litt opp til Finansdepartementet, tror jeg, hvor mye fortgang de skal ha i det der, for de må komme opp med den etter hvert berømte koblingsboksen. Og før den på plass, så blir det ikke noen fortgang i det. Dag Terje? Det en sånn sak som jeg synes veldig vanskelig, for vi hadde den mediosaken nå, som den mest siste, altså en veldig konkret sak. Og da ble jeg litt sånn schizofren. For delvis så synes jeg synd hvis ikke han skal kunne få fortsette at han har arbeidskapasitet igjen. Han gir jo, uten at det er noe poeng i forhold til regelverket, så er det sånn at han gir jo gode kommentarer av og til, men generelt. På en annen side så er jeg veldig opptatt av den ryddigheten i norsk arbeidsliv, at det er opp til partene i arbeidslivet hva de skal avtale. Altså retten til å forhandle fram avtaler. Og det er jo det det her hviler på. Og derfor så synes jeg det her faktisk er et dilemma. Det er litt usikker på hvem bein jeg skal stå på. Som sagt, på den ene siden, jeg ser at han kanskje kunne gjort en jobb noen år til. På den andre siden, jeg veldig skeptisk til at hvis politisk skal begynne å nekte partene i arbeidslivet å lage avtaler, og det er jo her dilemmaet ligger da. Jeg har fortsatt ikke noen på tallista, så da går jeg bare videre på min spørsmål. Jan har et spørsmål. Trine Lise. Ja. Da gir jeg først ordet til Jan for spørsmål. Vær så god. Jo, det ene jeg tenkte på det dette som, med denne selvpiskingen som vi driver i forhold til ordningene. Fordi at vi ser hele tiden fagbevegelsen, jeg hører veldig litt om LO. For det et LO-problem. Sykepleierne har en egen ordning som de har hatt over 100 år. Spiller ingen rolle hvor de jobber, går på samme pensjonsordningen.
Lærerne I stort sett I statens pensjonskasse akkurat det samme. Så teknisk går det an å løse det hvis man vil. Så derfor det litt viktig, og vi holder fokus på det som du, Dag Terje, sa, at det vi snakker om, å følge opp LO sine vedtak, om å løfte folk opp på det 66%-nivået, og at det ligger både kjønnsneutralitet, aldersneutralitet, alt dette I systemene. Det andre å sørge for at dette blir brukt som et, på å si, et arbeidslivsmessig virkemiddel. Og det ene går forhold til særaldersgrensene. Fordi at jeg ville heller ikke, ikke bare utifra det fysiske, men også I forhold til de kravene som Stortinget har stilt for røykdykking, vært umulig å gjøre vært røykdykker etter 60. Men du kan lage alternative karrierestier, og det bør ikke du vente 20 år på. Du kan lage alternative karrierestier, det kan vi gjøre gjennom arbeidsgiverpolitikken vår. Og det må vi få I gang alle de stedene som det mulig, og det ligger en utfordring I det. Så det tror jeg også det der å få intensivert arbeidsgiverpolitikken, til den tilbake igjen. Fra byråkrati, enten det gjelder problemene våre med å få hele stillinger eller særaldersgrensene inn I et annet spor, det helt, helt avgjørende. Takk. Tor Arne først. Ja, jeg helt enig med Jan I det, og så det var jo en debatt med Robert Eriksson, og har vært jo måte på hva alle de som I dag hadde særaldersgrense kunne gjøre av andre oppgaver fra å holde folk I handa og videre bortover. Men det spørsmålet som han da ikke ville svare på, det var jo at det ville utløse et behov for større bevilgninger, fordi oppgavene som de menneskene som hadde særaldersgrensen gikk ifra for å gå inn I de andre oppgavene, de måtte jo da noen nye fylle. Så det kan jo ikke gjøre det der til et sånn nullsumspill. Det vil koste penger, og du får ikke gjort noe med særaldersgrensene I stor skala uten at du legger til grunn at noen da må gå inn og gjøre andre oppgaver, så ikke blir I dag. Det det eneste måten å få det der til å gå opp ihop på, og da må det bevilges noe mer penger til de sektorene, offentlige, statlige, som gjør de oppgavene. Først da kan vi få det der til å gå rundt. Trinn Lise. Ja, det det lyd nå, ikke sant? Tror jeg. Der. Sånn. Nei, jeg skal prøve å... Jeg har bare koblet ut meg, jeg har vel blitt sånn statistisk bare avsatt. Nei, altså jeg vil bare litt tilbake til den der koblingen med avgangsalder 67 år og tjenestepensjonsordningene. For det klart at vi ser jo... Også på bakgrunnen, for jeg helt enig med Jan som sier at arbeidslivets parter kan her avtale ordninger. Men det klart at vi må jo sørge for at vi får medbestemmelse på de tjenestepensjonsordningene. Fordi koblingen I forhold til at folk ikke kan stå lenger enn til 67 ligger på mange måter I de ordningene som bedriften og omfattet av. Og så synes jeg jo på en måte noe av debatten knyttet til alderspensjon og avgangsalder, sånn som vi har sett den I mediene de siste, liksom, siste halve året, knyttet til 70-årsgrensa og sånn, egentlig en litt sånn skinndebatt. For hovedproblemstillingene handler jo ikke om hvorvidt du kan stå til 70, eller 72, eller 75 år. Hovedproblemstillingen og utfordringer I arbeidslivet I Norge I dag, det jo å få de som må gå av når de 62 og 64 til å kunne jobbe litt lenger. Og det der man må sette inn noen tiltak som gjør at de faktisk makter å stå noen år til. Og hvis vi da går tilbake til den 67-åringen som må gå av med pensjon, fordi den koblet opp mot en tjenestepensjonsordning som arbeidsgiver har full styringsrett over, så ser vi jo at det en del arbeidsgiver som går rundt det og skummer fløten gjennom å tilby et selektert utvalg av ansatte såkalte kontraktøravtaler. Og det jo på mange måter den andre siden av at man har en sånn, et sånt system hvor det tvinger seg fram alternative ordninger fordi man ikke løser problemet. Da har ikke vi veldig mange flere på tallelista, og vi har sittet ganske lenge, så hvis noen skal ha ordet, så må de tegne seg til Kine nå. Nå gir jeg ordet til Dag Terje, som også har noen kommentarer til spørsmålet fra Jan. Vær så god, Dag Terje. Nei, jeg har egentlig veldig lite å tilføre, for det at jeg var inne på I mitt første innlegg, at det her jo partene som må inn I bildet, og jeg har jo tro på at
dere får bedre løsninger hvis du offensive på den debatten enn hvis den defensiv I den debatten. Og for å si det sånn, det ikke nødvendig å forklare det til forhandlingsstrateger. Men jeg tror det riktig I forhold til at vi på det området, som på mange områder, avhengig av å ta den nye tiden inn over oss, se at det kanskje noen ting har forandret seg, og så ta offensiven I forhold til å finne de gode løsningene på, for fremtiden på de områdene, I stedet for å komme på defensiven. Det tror jeg det eneste jeg kan si, og så vil jeg bare gjenta det at den ansvarlighet som vi snakker om 1. mai og faglige politiske konferanser, den bør vi også sørge for at vi står for når vi som politikere har arbeidsgivermulighet, og ikke bare I forhold til egne ansatte, men I forhold til anbud, I forhold til kjøp av tjenester og alt det som politikken omfatter når den sitter I politisk Tårne, du hadde en lang innledning hvor du kom inn på spørsmål som både kan komme opp I tariffoppgjøret, men også politiske spørsmål. Hvilke hovedpolitiske utfordringer har du til Arbeiderpartiet kommende fireårsperiode når det gjelder pensjonspolitikk? I forhold til tiårsperioden så kan det bli ganske mye, men jeg skal være veldig presis. Jeg forhold til dagen I dag, for nå Arbeiderpartiet ute og maser på ville veier. Nei. Og det dette spørsmålet om den muligheten til å kunne bruke alder som oppsigelse ved 70 år. For det første så det sånn at vi kommer til å få veldig mange triste leiesaker hvis vi nødt til å si til folk at du har begynt å røre så mye så jeg kan ikke ha det her lenger. I stedet for å si at vi litt lei oss nå for at du blitt 70 år, og da må du faktisk slutte. Det den ene siden av det. Det andre at hvis dere skal mene dette, Jens, at man skal få lov til å kunne ha rettigheter til å jobbe lenger. Da må du også ta fram lommeboka, så må du si at de skal ha rett på dagpenger ved permitteringer, full lønn under sykdom og hele den pakka der da. Jeg har hatt noen diskusjoner med deg noen ganger der du har vært veldig allergisk imot den type tenkning, og her mener jeg at dere litt sånn schizofrene, sier det ene på den ene siden, men ikke villige til å ta konsekvensene på den andre siden. Vi kan ikke si til folk at du skal fortsette å jobbe og stå på som bare det. Men hvis du blir syk, så får du greie deg selv, for du har blitt for gammel til å syke på en gang, men du har ung nok til å jobbe. Dette må dere tenke på nytt igjen. Takk skal du ha. Men det ditt syn, Tårne, også ved å... En ting å ikke ha noe aldersgrense I det hele tatt, at man skal finne ut selv. Det jo et standpunkt. Et annet standpunkt å heve det noe. Du mot uansett, eller synes du 70-årsgrensen der vi bør ligge? Jeg synes at vi skal ha fokus på hvordan vi kan få de som 62, 63, 64 til å jobbe lenger. For det første så det, gjelder det mange flere, for det andre så effekten I forhold til samfunnsøkonomien og arbeidslivet mye, mye større. Om vi har en grense på 70 eller 71 eller 72 kan vi selvfølgelig diskutere, men det ingenting som tyder på at vi må heve den grensa. Og vi fikk inn 2000 forslag til handlingsprogrammet for LO-kongressen. Bøtter og spann om pensjon. Ikke ett eneste krav om at den 70-årsgrensa skulle bort. Ikke ett eneste, det ikke ett LO-medlem vi har møtt som har vært opptatt av det. Det opptatt av helt andre ting enn på pensjon, og det bør også det norske Arbeiderpartiet være. Dag Terje, har du noe å forsvare deg med her? Jeg hadde inntrykk av at jeg hadde siste ordet I sted, at det var Jens som fikk spørsmålet, men nei, men altså, la meg si det på den måten. Jeg helt enig I at det andre spørsmål som større enn det her spørsmålet, for eksempel 2- og 63-åringene, og jeg vil understreke av den som døtter ut av arbeidslivet når jeg ja, rundt 50, enda viktigere, ikke sant? Fordi de burde ha mange år igjen, og det utstøtting, så det mange spørsmål som viktigere I forhold til antall og størrelse på problem. Men samtidig så det sånn at det for han som eller hun som 70 år, så det et ganske viktig spørsmål om man kan fortsette til 72 eller ikke. Så vi må jo, Tor Arne, vi må jo ta det spørsmålet på alvor også, og vi får henvendelser om det. Vi har våre programformuleringer om det, og det kan godt hende at vi bør sette oss ned og lete etter, går an å finne fram til løsninger som gjør at den ved den rette typen av enighet, for eksempel, kan få lov til å stå noe utover 70, fordi det faktisk betyr ganske mye for de som fyller 70, om de kan få lov til å stå litt lenger. Og jeg synes jo det naturlig når vi har et pensjonssystem som stimulerer til at vi skal stå lenger I jobb, og når vi har en utvikling I alder som tiltyr at vi lever lenger I gjennomsnitt, at den jo diskuterer den aldersgrensa på 70 år.
og noe heving av den, for vi får en del henvendelser om det. Understreker, ja, jeg synes vi må ta det spørsmålet på alvor også, men jeg enig i at det ikke det største spørsmålet. De største spørsmålene ligger et annet sted. Trine Lise. Og det jo sånn at det ikke noe 70-årsgrense. Ved 70 år er det en mulighet for arbeidsgiver til å bruke alder som oppsigelsesgrunn. Det massevis av folk der ute i arbeidslivet som mye over 70 år og jobber som bare det. Ingenting er tingene for det. Men da er det en mulighet til å bruke 70 år som å bruke alder som oppsigelsesgrunn. Den muligheten bør få. Trine Lise? Ja, jeg synes vel kanskje først og fremst at man bør konsentrere seg om å få til kjønnsnøytralitet og sørge for å få ordninger som gjør at kvinner ikke straffes økonomisk for å være kvinner. Og det er et prinsipp i samfunnet i dag som det er på høy tid å fikse. Så det synes jeg bør være første prioritet. Da tar vi et siste spørsmål. Det blir ikke anledning til flere spørsmål da. Ja, på. Ja. Ja, Dag Terje, du var inne om han er svoger din. Nå kommer jeg fra Offisersforbundet, og du snakker om at han kan slutte på 57 år, og at det fortsatt er mulig rest arbeidsevne for vedkommende. Nå er det slik at når han kan slutte på 57 år, så har det jo med 85-årsgrensa å gjøre. Særgrensa. 85-årsgrensa mine. Og det er jo en lovbestemt sak. Som også bør være kjent, så er det slik at befalet har 60 år som særaldersgrense. Og en ting er det at man skal diskutere det her, at man skal kunne jobbe utover 60 år. Men jeg må også minne om det at partiet var med på å innføre en aldersgrense for avdelingsbefalet på 35 år. Det vil si altså at etter avdelingsbefalet, som er en gruppe som vi har mange av i Forsvaret nå, når de fyller 35 år, så ønsker man det ikke lenger. Og jeg synes jo faktisk at det var kanskje der man skulle ha begynt å gi disse en mulighet til å kunne jobbe utover 35 år, i stedet for nå å skal gå inn og se på 60-årsgrensen. Men samtidig så var jo også innrømme at debatten rundt dette med særaldersgrensen, den skal vi så klart ha. Der er mye positivt og mye vi kan hente ut av den arbeidskraften som det personellet som er omfattet av den grensen innehar. Takk. Takk, Terje. Nei, jeg skal absolutt ikke avvise å diskutere på nytt den 35-årsgrensa. Hvis ikke jeg husker feil, så det er mulig jeg husker helt feil. Men jeg mener det var i forbindelse med de omstillingene i Forsvaret som var her for noen år siden at det ble innført. Men la meg ikke ta detaljene i det. Det viktigste for meg å få sagt er at når 57-årsregelen er, og den er knyttet sammen med summen av tjenestetid og alder, ikke sant? At den er lovregulert, så var egentlig hovedpoenget mitt. At det er et veldig godt eksempel på at jeg ikke har noe tro på å sitte eventuelt som statsråd, som jeg da har gjort i Arbeidsdepartementet, og sitte ensidig og foreslå lovendringer uten at det er et tema som drøftes med partene. Og det er derfor jeg mener at dette er et så godt eksempel på behovet fra den norske tradisjonen med samarbeid mellom myndighetene og partene. Det er et godt eksempel på det. Ja, kanskje vi kunne foreslått å forandre den loven, men det er ikke sånn vi gjør i Norge. Derfor så mener jeg forhandlingsspørsmålet opp imot dette er det aller, aller viktigste. Og hvis man blir enige om å forhandle seg frem til at dette bør kanskje aldersgrensa løftes noe, så tror jeg i hvert fall hvis vi styrer det her i landet at det skal være mulig å få med oss på lovendringer. Det er ikke det det kommer til å stå på. Da kan jeg berolige alle i salen som kanskje har vært usikre, blitt redd for at de har begynt å få øresus, begynt å bli eldre i arbeidslivet, at det har de ikke fått. Det er anlegget det er noe feil med. Så det er ikke deres ører som har begynt å bli gamle. Så takker vi panelet for veldig gode, engasjerte innlegg. Mye enighet. Enighet om å få bedre forhandlinger og bedre avtaler mellom både politikere og arbeidsgiver og arbeidstakerorganisasjoner. Jeg tror vi hadde fått til mer dersom vi hadde sittet i regjeringsposisjon nå, men vi kan utforme også mye god politikk i opposisjon sammen med LO. Så jeg vil takke paneldeltakerne for veldig gode og engasjerte innledninger.